Egil og Arne var en kjent norsk sang-evangelistduo, som fra slutten av 50-årene virket innen de frie evangeliske forsamlinger. I 50 år besøkte de sammen bygder og byer over hele Norden, og samlet alltid mye folk. Med Arne Gunnarsen på gitar og Egil Solheim på trekkspill, sang de ikke bare under sine evangeliske kampanjer, men utga også en rekke plater og kassetter. Da Egil Solheim døde etter en tids sykdom i 2008, fortsatte Arne sin sang- og evangelisttjeneste. Og også i pensjonsalderen er han en etterspurt forkynner. Arne Gunnarsen har fra ungdommen vært tilsluttet Betania Kristiansand, i byen hvor han fortsatt bor. Vi fikk besøke han der i hans hjem, hvor dette opptaket ble gjort. Det med bønn, Arne, hva har det betydd i livet ditt og også i virksomheten? Det med bønn er jo meget viktig. Jeg opplevde vel ganske tidlig som ufrelst. Og hefte meg ved noe som står i Det gamle testamentet, at de skal fylles av nådens og bønnens ånd. Og da hadde jeg ganske tidlig som nyfrelst en opplevelse av det. At Gud fylte mitt hjerte. Jeg kan huske en gang jeg satt på bussen mellom Kristiansand og Mandal, og lukte mine øyne delvis. Og satt der i bussen, og jeg opplevde som hele mitt indre var i bønn og ropte Gud. Og noen ganger, det er vel noe alle troende erfarer, der er tider da det kjennes lettere å be. Andre ganger er det litt vanskeligere, det er perioder. Så når jeg for eksempel er inne i en periode at jeg synes det er vanskelig å be, så bruker jeg ofte å vende tilbake det til dette. Herre, fyll meg med nåden og bønnens hånd. I fjor, i januar, eller februar, jeg var hos fastlegen min og ble undersøkt. Så ble jeg innkalt til legen igjen. Og jeg ble da henvist til en spesialist. De var redd for at det var prostatakreft jeg hadde fått. Jeg ble undersøkt, jeg ble kalt inn igjen, og legen sitter og så sier han til meg, jeg har triste nyheter til deg. Ja vel. Det var kreft, en hissig krefttype. Og så sier han følgende til meg at vi får krysse fingrer. Og jeg sier til han, nei, det er det ingen hjelp i. Jeg folder mine hender. Ja. Så avslutter vi det, og rett der og da, mens jeg sitter og han gir meg det sjokkerende budskapet, så opplevde jeg som om det var noe som ikke angikk meg. Jeg tenkte meg en gang sånn, faller du sammen nå, Arne, av frykt og redsel? Men det var som ikke det vedkomme. Og kona mi kjørte, for jeg hadde hatt noen undersøkelser og hadde fått noen sprøyter, så jeg var ikke i stand til å kjøre bil, så Berit kjørte. Jeg satt ved siden, så tenkte jeg, jeg skal lure på hvordan dagene blir nå. For jeg ble sendt opp til sykehuset, jeg var gjennom to store kontroller. Så jeg tenkte, hvordan skal jeg klare å vente på det? Men vet du, jeg opplevde Herrens nærhet på den tiden, så det var ikke én tanke med frykt og bekymring som kom til meg. Jeg la meg på kveldene, jeg sovna ved at skjønne evangeliske sanger kom til meg, og jeg lå der stille og priste Gud, og Herren åpenbarte seg for meg. Kiloene rant av meg, jeg tror jeg tapte 9 kilo på halvandet måned. Det var faktisk talt nesten i, det er 1 år siden nå i denne måneden, fikk den, det budskapet så.
kom jeg på sykehus og tok flere prøver, og så fikk jeg beskjed om at kreftene hadde spredt seg til skjelettet. Så jeg ble ikke... jeg fikk ikke noe som helst. Oppmuntring, nei. Ingenting. Men jeg var helt rolig. Så kommer, så skulle jeg kalles inn igjen til 9. juli. Det var før stevne, misjonsstevne oppe på Skjeikampen, som vi årlig har og har hatt. Så ble jeg kalt inn igjen til sykehuset. Kommer jeg inn der, hadde tatt noen blodprøver en uke før og noen undersøkelser. Ja. Så sitter den samme spesialisten. Så ser han så rart på meg. Så tenkte jeg, ja, nå er det sikkert... Enda verre nyheter. Enda verre, og jeg tenkte forespilt, det var snakk om operasjon, det var snakk om cellegift, det var snakk om stråling, de tre tingene. Så jeg drev og skøyde med venner og om dette her, om jeg skulle kuttes eller forgiftes eller forgiftes. Bestråles. Ja, eller forgiftes. Ja. Så sitter legen der, og så ser han på meg, så sa han, du Gunnarsson, sa han. Det er borte. Borte? Hva er det som er borte? Kreften er borte. Så ser jeg på henne, og jeg ble ikke målløs, jeg måtte le. Så derfor jeg si til det som jeg sa til en som ringte meg. Ja. Han hadde hørt at jeg var blitt syk der, og så ringte han meg, og så... Så sa han, hvordan går det med Arne? Jo, sa det går bra. Og det var før jeg visste noe av dette her. Så sa jeg, det går så bra. Ja, gjør det så flott. Så sa jeg, jeg har lagt meg inn på en fin klinikk. Har du det, sa han? Hva heter den? Jo, den klinikken heter Ved Hans Sår, har vi fått legedom. Takk og lov. Og overlege dere Jesus Kristus. Å ja, den, sa han. Så var han med på. Og det ble liksom et svar som jeg brukte når noen spurte meg. Så sa jeg, jeg har innlagt meg på en fin klinikk. Og så hører du med til historien. Og det sa jeg til han, spesialisten. Og så sa jeg, og så ble jeg salvet med olje som det står i Guds ord. Ja. I Jakobs brev. Ja. Og de ba til Gud for meg, og så ser han på meg og sier, skal han ha all æren? Ja, det er ingen andre som skal ha noen ære. Er kreften borte, sa jeg, så er det han alene som skal ha æren. Så, men det var det jeg ville ha av frem. Ja, for du hadde jo ikke fått noe behandling, ikke sant? Ikke. Ingen kunne ta æren fra det. Og i går så har jeg vært i ny kontroll, og i går fikk jeg beskjed at alle prøver var fine. Og jeg har jo gjenvunnet litt av kiloene mine også. Jeg driver og skøyer med kone. Jeg vil ha tilbake idealvekten min. Og den tror jeg nesten jeg har fått. Men under den tiden så fikk jeg oppleve som det var en nåden og bønnens ånd som fylte meg. Jeg behøvde ikke liksom ta meg sammen og ta meg i nakken for å be. Nei. Og kjente det der. Men det var, noe, det var liksom en indre drivkraft som bare drev i bønn på kallelse med takksigelse. Og jeg tenkte også på det, en opplevelse vi hadde fra Sverige. Vi hadde møteserie der i Örebro. Og så sent på søndag kveld, så det var enda mens Frank Mangs levde. Jaha. Så ble Frank Mangs spurt om han ba mye til Gud, hvor mange timer han ba. Jaha. Så tenkte han seg litt om. Så sa han, nei forresten, sa han, jeg ber jevnt og stendigt. Ligger pastor Mangs på kne hele tiden, det ble han spurt. Nei, sa han, men min ande beder. Så egentlig, sa han, så er det ikke bare en time eller timer, der er en stadig bønn i mitt indre. Og da finner jeg som et svar på dette her, og som et grunnlag for det jeg har sagt om min overbevisning, nådens og bønnens ånd. Det er tider da Gud legger på hjertet spesielt et sted, mennesker, virksomheten, misjonen, noe her, noe der,
Nå, og jeg har i det siste også gått og tenkt på dette her. Jeg stanste for hvor Paulus i et av brevene skriver, når jeg takker Gud for reder, når jeg kommer reder i hu i mine bønner. Og da er det også nydelig at du møter og vet om mennesker som du kan takke Gud for, sammen med alle de andre bønneemner som en har. Og så står det jo også at ånden går i forbønn. Just det, usigelig så. Og det siterte, og det nevnte også han Mangs når han nevnte det den kvelden. Ja, ja. Så selv når vi ikke helt vet hva vi skal be om, så er det noe som... Amen. Jeg tror det er veldig viktig det du er inne på der med, at, liksom, at ikke bare vi kommer våre bønner, men at vi er stille og blir minnet om. Just det. Hva er det vi skal be om? Ja, godt. Ja. Så at Gud, at det som på Guds hjerte blir det vi... Ja, nettopp det. Jeg pleier iblant å si det har vært mennesker som Gud har lagt på hjertet. Og det er jo noe da, blant annet det var en dame her i Kristiansand. Mange år tilbake så var hun og en venninne på møteregler vi hadde i menigheten. Ja. Så gikk jeg ned og hilste på folk da vi... Og kom blant den dama som hun var i følge med, kjente, jeg visste hun var en troende søster, var med i menigheten, men den dama, og jeg hilste på, så sa jeg, du frelst, og hun eksploderte. Hva har du med deg? Ikke bry deg, og føk på dør. Men det rare var det mennesket la Gud på mitt hjerte vi hadde, jeg kan huske vi hadde møter i Sverige, og ellers vi var ute og reiste, så kommer det mennesket for meg. Og så hendte det når kona var på byen, for eksempel, og handlet, og møtte denne dama, så kunne hun komme og si, du, hvor er mannen din? Og Berit sa da hvor jeg var, forskjellig, og så og merket det at det var noe som ble rørt, så gikk det mange år. Fikk oppringning fra sykehuset, det var en avdelingssøster som kunne hilse fra denne dama da, og spurte om jeg ville være snill og komme ned på sykehuset for å lå der. Jeg kommer inn, sykerommet, der sitter hennes mann, en sønn og en datter. Og jeg kommer inn der og jeg sier, det var kanskje jubileilig, du har besøk. Nei, de skal gå ut og må prate med deg alene. Og der ligger mennesket, vil du be til Gud for meg at jeg må bli frelst? Ja. Det har forfulgt meg gjennom mange år. Og jeg har skjønt at du har hatt omtanke for meg, og jeg går ut fra at du har bedt for meg. Så det var en flott opplevelse å se hvordan dette, når Gud legger det på hjertet, enten hun freste og vil ikke ha noe med det å gjøre, eller sa, nå må du be for meg, eller ikke, du må for all del ikke be for meg, så var det noe der. Der er du på nytt igjen tilbake til det med du nevnte om kreften, at det å se på omstendigheter kontra det å just det. Og bare være det som Gud minner. Just det. Det er derfor jeg synes det ordet passer så inn i min opplevelse. Nådens og bønnens ånd. Ja. Det er noe du ikke kan ta det til, men det må gis. Og der gjorde jeg jo en personlig stor opplevelse. Jeg fryktelig redsel for sykdom og slike ting. Ja. Så kona mi Berit, hun sa, hvordan skal Arne klare det? Men jeg var helt rolig. Jeg holdt på som jeg gjorde før. Ja. Men jeg var dødens trøtt. Jeg hadde bare lyst til å ligge. Ja. Jeg spiste som jeg gjorde før, men kiloene bare rant av meg. Men Herren bar meg så vidunderlig gjennom det. At det var en opplevelse så rik og stor at jeg kan ikke få sagt det. Det er noe med det at Gud er nærmest i de mørkeste tider. Ja, men det meste han behøver, vil han kraftig stå med bilen. Det med helbredelse, det er jo mange evangelister som ber for syke også, i tillit at de ber med sjeler. Jeg vet ikke om dere gjorde det så mye, men... Jo, det gjorde vi. Det gjorde det, ja. Ja, vi drev og salva mennesker, ja. Og bar for mennesker.
opplevde helbredelse. Ja. Nå forleden hadde en begravelse i Åseral, og så sitter søstra til avdøde. Hun var nå blitt en dame på 94 år. Ja. Så hilste jeg på henne, og så sier jeg, så går det med deg. Så ser hun opp på meg, så sier hun, når Gud helbreder meg den gangen, sa, så tror jeg han gjorde det så kraftig at jeg får ikke dødt. Og så hører det med til historien, den dame som sa det. Ja. Egil og meg besøkte henne på Radiumhospitalet. Jeg tror vi skulle ha noen møter på Østlandet sted, så var vi gjennom Radiumhospitalet. Og der ligger hun. Ja. Hun hadde kreft i de alle indre organene. Ja. Og hun var slik, det var en kant langs senga, for hun kunne ikke ha dyna ned på kroppen sin, så syk var hun. Og jeg tok å være snill og ikke ta på sengekanten her, for hun var så syk. Og vi sa det til henne, hun kommer aldri hjem til Åseral. Hun levde i 47 år, og ble nesten 95 år før hun døde. Ja, fra den tiden dere var det, og da var det for henne der. Og vi ba for henne på salver med olje inne på Radiumhospitalet. Og så møtte du henne 94 år gammel? Ja. Og sa at du... Og hun sa, jeg tror han helbreder meg, så jeg kan ikke få dødt. Ja. Ja, det er kjempebra. Ja. Men samtidig, Arne, så er det klart at, og det opplevde du jo, for eksempel ikke minst med Egil da, at man ber og forventer og håper og at det skal bli en helbredelse, ikke sant? Men ikke alltid få oppleve det. Hva tenker du rundt det? Jo da, det skal jeg forklare. Ja. Når Egil var syk, så kommer der en forstander fra en menighet og besøker Egil. Så salver den broderen og med Egil og ber for han. Ja, ja. Så sier den broderen som var med og salve han, jeg skal lure på, Egil, han, hvem av oss som kommer først hjem til paradiset. Så sier Egil som så, ja, det er det vel ingen tvil om. Nå, jeg er ikke sikker på det. Like etterpå så døde han mannen. Oh, ja. Og Egil fikk vel enda en 7-8 måneder. Så var det en dag jeg var på inn og pratet med Egil. Så sier jeg til han, Egil, jeg har gjort en oppdagelse. Ja vel? Vet du, jeg tror det er med det som Rebekka. Når Eliezer var for å hente en brud til Isak. Og han kommer til Labans hus hvor Rebekka var datter. Og så ville Laban at ikke de skulle reise. Og så går de da til Rebekka, så spør de, vil du gå med mannen? Om hun var villig til å reise med Eliezer da til Abrahams hus og gifte seg med hans sønn Isak. Så sier hun følgende, jeg vil gjerne gå med mannen. Hold meg ikke tilbake. Så sier jeg til Egil, vet du hva jeg har oppdaget? At du sier som Rebekka, hold meg ikke tilbake. Så ser han på meg, så sier han, det er riktig. Men han var ferdig til å dra. Ja, ja. Og han var kommet dit hen at han var, han hadde forsonet seg, om jeg kan bruke et sånt uttrykk. Med det, og han opplevde det akkurat sånn som jeg siterte, hold meg ikke tilbake. Han var ferdig og redde til dra. Ja, men vi bør ikke tenke på det som noe tragedie når en troende dør. Nei. Men det er akkurat som du sier, og det sier jo mange til Egil også og nevnte, og har undret seg over. Vi har vært med ved Guds nåde og salvet mennesker, og de har blitt friske. Ja, ja. Og så blir Egil syk. Og ble plaget da i de to siste årene. Voldsomt, og ikke blir helbredet. Og når det gjelder det med helbredelse og sånn, jeg sier det slik, vi har ingenting å forlange. Vi får be Gud, og vi får gjøre som ordet sier. Og så bestemmer Gud hva han vil, og hva han ikke vil.
Det var som en man kom bort til meg og sa, å ja, det er jo klart at han helbreder det. Ja, men er det klart, sa jeg. Å ja, du kan skjønne det. Å nei, nei, sa jeg. Det kan jeg ikke skjønne. Når Gud har rørt ved meg, så er det bare blott av nåde. Ikke for noe at jeg vet snill gutt eller bra eller noe som helst, bare nåde. Vi har ingenting å stille opp med at vi kan si, ja, du skylder å helbrede meg. Nei, nei, nei. Men vi har mange gode og sterke løfter. Det har vi. Ja. Det har vi, og de benytter vi oss av. Og når det gjelder dette med å salve syke og be for syke, det har jeg, og det har vi praktisert. Det å bli, skal vi være forsiktig å si, å bli eldre. Hvordan opplever du det, Arne? Ja, jeg er i full virksomhet. Ja, du er det, ja? Ja, jeg er det. Ja, du er det? Ja. Og med full virksomhet mener du er ute hver helg omtrent, altså? Å ja, det er jeg, og midt i uka. Ja, du er det, ja? Ja da. Men eldre har du blitt i alle fall. Ja, det er blitt snart 73 år. Ja, ja. Så jeg satt her for... Det var vel i høst, så spilte jeg en rolle for meg selv. Så tenkte jeg, nå er du 72 år. Men Egil holdt alltid og sa, så det skøyde jeg med. Egil sa, menneskes alder er 70 år, og med egen styrke 80 år. Så med det i bakhodet og sånn bakgrunn, så satt jeg reflektert og tenkte, nå er jeg over 70 år, nå må jeg vel ha lov å sitte i godstolen min og jeg er veldig glad i å lese. Nå må jeg sitte i godstolen min og lese med godt lampelys over og koble av. Så forsøkte jeg å leve meg inn i den rollen over et tidsrom. I tankene, eller? I tankene. Ja. Men da fikk jeg en slags panikk. Så tenkte jeg som så, og opplevde det slik. Er det bedre å sitte i en stol og visne hen, og si nå er min tjeneste over, nå vil jeg ikke mer, nå skal jeg ikke mer. Nei, jeg kjente en ganske annen trang og lyst. Jeg vil være med. Og jeg kom jo da til å tenke på George Müller. Han hadde jo aldri reist mer i sitt liv enn etter han hadde fylt 80 år. Ja vel. Ja, ja, nå har vi ikke akkurat de planene og drømmene, men jeg ønsker å være med så lenge jeg får ha helsa og orker og kan. Ja. Altså pensjons i Guds rike er vel ikke noe vi finner i Bibelen i hvert fall? Nei, vi gjør ikke det. Nei. Nei, vi finner ikke det. Men når du tenker tilbake på et langt liv som kristen helt fra 17 år, hvordan summerer du opp det å leve som en kristen? Nå går jeg mye i sykebesøk. Jaha. Og rett som det er, blir jo da busendt til sykehuset hvor det ligger mennesker på det siste. Jaha. De har fått en diagnose, og de vet at dette her har kort tid igjen. Ja. Og da når jeg møter mennesker som ikke er frelst, og som ikke har tatt imot frelsen, så kommer alltid den tanken til meg, hvordan kan det menneske holde ut og ikke ha et sted å hvile sitt hode og hvile sin kropp, i motsetning til det vi som er frelst, vi har et sted å gå i sorg, i glede, i prøvelser av ulike slag, har vi en bærende kraft som de som ikke er frelst har tatt imot og ikke har. Det er en tanke som er forunderlig for meg. Mm. Og helt, jeg fatter hvordan de klarer det. Nei, du lever i en tomhet. Jeg besøkte en mann, det var hans søster som henstilte til meg, han ville gå og besøke, han var hyggelig og vennlig, og jeg kom og hilste på han og sa hvem han var, og presenterte meg, og så smilte han litt av meg, så sa han, her er ingenting å gjøre, jeg vil ikke ha noe med dette her å gjøre.
det var en uhyggelig opplevelse. Mm. Det var en uhyggelig opplevelse. Så vi som er frelst, vi har et godt håp i nåde. Ja. Det er sant. Og samtidig få hatt et godt liv. Ikke sant? Ikke sant, ja. Som du sier, noe å hvile på. Ja. Et åndsliv, og ikke bare det materielle liv. Mm. Er det ikke sånn det heter i en sang? Du kan her ha høytidsdager når så mange gråter for. Og det er slik vi som Guds folk kan ha det. Ja. Og Gud har gjort det mulig for oss å få det. Jeg har funnet en skatt så vidunderlig skjønn. Ja, fullkommen tilfreds er min sjel. Og nå er det mitt høyeste ønske og bønn at i skatten du òg må få det. Denne skatt er min kjære forløser, som på korstreet henga sitt liv. Nå hviler jeg trygg i det fullbrakte verk. Jeg er renset i livskildens flod. Jeg vil vandre med Jesus til himmelen jeg når. Derfor skue hans skjønne gestalt. Han skal vise meg i lidelsens merker og så, som mot synden en gang ble betalt. Ja, ved mesterens fot vil jeg knele, og i ydmykhet kronen motta. Den seierens pris han for syndere vant, da på Golgata livet han ga. Ja.